Ok, da går vi til dere to. Hvem vil ha på der? Da må vi ha på en portørvinner. Vi tar også med oss 3 Ramsøkerten, 4 Hulderjons, 7 Spikerigl og 13 Johan Herbjørn. 5 hester i dagens dobbelt 2. Håper vi på en smell der. Så vi Johan Herbjørn, 2 hester som er varme og bra også. Favorittlede 4-13 til 6-57. Mange vinnerkandidater i det avsluttende løpet. Supertrippelomsetningen på vei mot 100 000. Har du noe feeling for hvem som kommer til å vinne dette åpne løpet, Mali? Jeg tror ja, portørvinner kan ha en fin sjanse. Nå står det bare 2 hester på strek, og det kan være en fordel. Galoppfaren kan være litt mindre, og han liker distansen veldig godt. Men ja, det er et åpent løp. Det kommer sikkert å bli en del galopper her også. Portørvinner her står til 9 odds, nå voldtes det i Drammen. Løpet på Østersund er i gang. Løp 9V5, 5B, dagens dobbelt 2 og supertrippelløpet er i gang. Nummer 1 portør vinner forsvarer enkeltsporet. For et par lengder ned til nummer 2 Lommebamsen, fint i gang fra tillegg er 4 Huldrejon. Sammen med nummer 6 BB-lett T, galopp på startsiden for nummer 11 Spiksjefen og nummer 12 Engas Tingeling. I den første svingen, nummer 1 portørvinner, som har et par lengder ned til nummer 4 Huldrejon, som er på vei opp mot ledryggen. Tredje hest nummer 2 Lommebamsen, så en 2-3 lengder ned til nummer 5 Skogbryn Harry. Med samme femte hest er fint i gang, nummer 3 Ramstad Knerten. En portørvinner kommer først til 500 meter, har passert her på moderate 1.37. En portørvinner som bak seg har nummer 4 Huldrejon, favoritten. Med samme tredje hest nummer 2 Lommebamsen, fjerde hest på innerspor er nummer 5 Skogbryn Harry. Først i annet spor har vi nummer 3 Ramstad Knerten. Slags annet utvendig da, tilbaketrukket på nummer 7 Spikerigel. Tredje utvendig bak den sitter nummer 9 Gudbrand. Fjerde utvendig, 10 Ygrid. Femte utvendig på nummer 13, Johan Herbjørn. Galopp i køen var det for nummer 14, Lysjø Glimmer. Straks til 1000 meter med portørvind her. Portørvind her passerer der på 1.35,5. Fortsatt moderat tempo da med portørvind her i ferring igjen. Bak seg favoritten 4 Huldrejon, tredje på innerspor, nummer 2 Lommebamsen. Som fjerdes på innerspor sliter litt der stadig gjør 5 Skogbryn Harry. Ramstad-Knerten sliter også litt først i annet spor. Via tredje sporet setter av høyt om fart med nummer 9 Gudbrand. 9 Gudbrand på vei fram her som fjerde hest i det vi har 1100 meter igjen til mål. Setter fart fra køen gjør da også Johan Herbjørn Lunde med nummer 13 Johan Herbjørn. 1000 meter igjen til mål og trave for nummer 1 portørvinner. En portørvinner som bak seg har nummer 4 Huldrejon. Tredje innvendig på nummer 2 Lommebamsen, ut et spor da med 4 Huldrejon. 4 Huldrejon ut i døden ser drøy rødden fra mål. Annet utvendig da på nummer 9 Gudbrand. Opp som femte hest på vei opp mot tredje utvendig er nummer 13 Johan Herbjørn. Med som sjette hest er nummer 3 Ramstad Knerten. Med som sjuende hest er nummer 7 Spikerigel som galopperer. Straks ut mot den siste borte langsiden da. Statt vekk fører nummer 1 portørvinner. En portørvinner av Ole Johan Østre som har lengden ned til 4 Huldrejon som er sånn
vekselsvis inn og ut. Med som tredjes nummer 9, Gudbrand, som angriper igjen nå inn mot den siste svingen. Ut et spor igjen da med 4, Huldreon. Inn på den siste svingen med en portørvinner. 4, Huldreon bremser nå og måtte gå alt for tidlig uten rygg, Huldreon. Og da er han sta rett og slett. Nummer 1, portørvinner, som har en par lengder ned til nummer 9, Gudbrand, i den siste svingen. Parkeringsbord for nummer 4, Huldreon. Med som tredje følger nummer 13, Johan Herbjørn. Tidlig på oppløpet her med nummer 1, portørvinner, 9, Gudbrand, prøver å nærme seg hele veien lenger ut, 13, Johan Herbjørn. Nummer 1, portørvinner, det går på nåler, og det holder for dette. Han kjører hest, østre, og vinner foran nummer 9, Gudbrand, tredje til nummer 13, Johan Herbjørn. Ja, men god vurdering av det der, Malin. Ole Jan Østre gjorde akkurat som du sa. Ja, han gjorde det. Han fikk jo en fin start, siden det bare var to hester foran, og da fikk hesten litt ro på seg, og holdt jo fint unna. Huldreon viser jo nok en gang at han har litt dårlig skalle og bremser i siste sving, og da ble det greit for portørvinner, som vinner ganske greit. Det var Kuskjøen der av Østre som strekker armen i været. 9, Gudbrand, 2, 3 til Johan Herbjørn. Ramstad-knappen fikk aldri opp farten i dag, blir nummer 4. Spørs om Huldreon ikke får startnekt etter innsatsen i dag. Han er jo en fare for de andre konkurrentene når han stopper på den måten som han gjorde der. Østre vinner med portørvinner. Her kommer Ole Johan. Det var litt optimistisk på forhånd. Du sto fint til på strek, og hesten hadde vist fin form, og du er jo også i fin form. Ja da, vi hadde fin form begge to, så nei da, vi sto på strek alene nesten der, sammen med en annen, så vi benyttet den sjansen til å prøve å kjøre foran hele veien, og trøblet var litt rann med trav i dag også, men vi holdt oss på beina, og det var en utrolig moro seier. Cecilie har gjort en kjempejobb med hesten, og stått på, selv om andre har sagt at hun skal gi inn opp og sånn, så det er virkelig moro dette her. Det er sånne seire som varmer både deg som sikkert har vært med på det og henne. Fortell litt om løpet. Du sa til meg også at du var litt redd for at du kunne kjøre løpet opp igjen på Huldreon, men den fikk parkeringsbot i siste sving. Ja, jeg var vel egentlig redd for den hele veien, men jeg så ikke, jeg konsentrerte meg mer om hesten min, så jeg fikk hjelpe med hva som skjedde der sånn, men det var noe skriking og tuting, så noe skjedde vel, så nei da, da benyttet vi sjansen til å prøve å stikke litt i hvert fall. Han måtte gå utvendig litt, Huldreon, litt for tidlig, og da har han bestemt litt for seg selv. Hvordan var det med deg nede ved oppløpet? Følte du deg trygg? Nei, jeg var vel ikke akkurat så veldig trygg før jeg var 10 meter etter mål, så det var betryggende at målstreken var der den var. Han svarte veldig fint opp for de andre som kom, så han skjerper seg litt nå, så det var vel greit nok. Gratulerer med en godt utført jobb og en fin seier. Tusen hjertelig takk. Stråle fornøyd, Ole Jan Østre, som vinner med portørvinner foran 9, Gudbrand, og 13, Johan Herbjørn. Vinner hans 8,06, plassene 3,27, 4,39, 1,82. Supertripperen ga 416,46, og vinnertiden 32,6. Her ser vi VFM B-rekka, Federer, favoritt. Den eneste som innfridde der også. Kun en favoritt på Drammen i kveld, og det var Federer. Utbetalingen 12.950 kroner. Da skal vi ha DD, 9 Kingbo Sorg, 1 portørvinner og en voksen DD-odds, 209,99. Det var det vi hadde i dag. Regner med at du er fornøyd med kvelden, Malin, når du setter en 8-odds i siste løp. Ja, portørvinner hadde jo fine forutsetninger i dag, så det var en morsom seier for Østre.